Hvorfor selger Norge våpen? Verden har vel våpen nok fra før. Han ser på meg, han er så klar og åpen. Hva svarer du et barn som spør? Hvorfor selger Norge pine? Er ikke krigen stygg nok ifra før? Jeg finner ikke de kloke ordene dine. Hva svarer du et barn som spør? Hva svarer du et barn som spør? Hva svarer du et barn som spør? Hvorfor må så mange lide? Er ikke Norge rik nok ifra før? Jeg tenker mitt mentalt.